Vil du se tips som gjør det enklere for deg å booke møter, og som gjør at du bruker mye mindre tid på å koordinere møter? Da bør du få med deg dette tipset. Vi vet at det kan være både tidkrevende og frustrerende å prøve å finne tid til et møte der alle deltakerne har tid. Det blir ofte mye fram og tilbake, og du bruker mye tid bare på å koordinere selve møteinnkallelsen. Så i dette tipset så skal jeg vise deg en smart måte hvor du kan sjekke om dine kollegaer er ledig eller opptatt før du kaller inn til møte, slik at du trenger å bruke minst mulig tid på møteinnkallelsen. Jeg starter med å lage en ny avtale og fyller ut emne og plassering. Og så legger jeg inn deltakerne som jeg ønsker å ha med på møtet. Og her velger jeg nå planleggingsassistent. Og nå kan jeg altså få en oversikt over når disse er ledige på dagen, slik at jeg kan plukke et godt tidspunkt for selve møtet. Og her ser jeg at jeg har ledig tid klokken 2. Og her setter jeg nå møtetidspunktet mitt til klokken 2, og kan se nå her at alle er ledige på det tidspunktet. Så jeg kan nå trygt sende invitasjonen til alle deltakerne. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du videoen, så abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.